Der ja, da begynner den å blinke. Når den begynner å blinke, da er vi på. Så nå kan den bare stå på. Så når det har gått 45 minutter, så går den tilbake igjen dit, og så trykker den her i 2 sekunder igjen. Og linneren har flyttet ned så litt, ser du at den blir godt. Og da slutter den å blinke, og da har vi ikke på 5. Det er ikke noe vi skal ta med den. Nei, det er det du som sier. Så når den blinker, da er vi opptatt. Er det da sånn at, at når jeg sier skru på, så går han frem og skru på? Bra. Kan være bra. Og da er vi på? Da er vi på. Så indikasjonen er om den blinker eller ikke. Bare ta et blikk dit, så ser du om vi nå tar over deg. Det er da dere er ansvarlige for å holde orden på teknologien. Ja, det er greit. Ja, da kommer vi til å løpe av det. Så da foreslår jeg at du bare setter oss på. Så da, før vi setter den på, så vet dere da at da er vi de utvalgte som får lov til å bli foreviget. Så vi har opptak, så hele forelesingen ble tatt opp. Og da er det det som på en måte er litt kjekt med det? Det at da kan dere, når dere vil, alltid ta opp gamle forelesninger og derved repetere det som jeg har sagt herfra. Og det kommer dere til å være glad for. Det kjedelige med det, det er at alt det jeg sier, det blir stående der for all evighet. Så det betyr at jeg er av og til, når jeg blir ivrig, så er jeg litt lekete. Og det er da farlig å bli litt lekete og spissformulere seg, for innenfor transportøkonomi så er det et rimelig kjent navn. Å leke for mye, så risikerer jeg at jeg er på første siden i Dagbladet dagen etterpå. Og så gjelder det også for dere at av og til så sier det noen som har spørsmål. Og da er det veldig fint at dere stiller spørsmål og viser at dere er deltakende. Men da vet dere også at det dere spør om, det står der i all evighet. Men alle har vi lov å dumme oss litt, så jeg ser heller at dere spør ukritisk, og når jeg sier har dere spørsmål, ikke sant, at dere da glemmer TV-en står på, for meg er det viktig at jeg må glemme det, sant? Så jeg må prøve å glemme at den står på, sant? Og så spør og snakker vi som om vi ikke er på nettet. Ja. Og jeg er helt sikker på at når vi er utvalgt, får lov å være på, så tror jeg dere kommer til å sette pris på alle de vanskelige temaene når de kommer på nettet. Så kan det være kjekkere å se forelesninger enn å lese læreboka. Er det noen spørsmål før kamera går på? For resten av spørsmålene er med kamera på. Ok. Da trekker vi pusten. Så går du og setter på. Det har stått på hele tiden, da. Ok. Har du det? Ja, det har du. Okay. Vi skrudde det på nå for Kristian dro. Ok. Så da er vi allerede på med den første biten. Da har de lurt meg. Da har alle sett overskriften, transportøkonomi. Alle vet at de er på det rette kurset. Jeg er da den som skal bære dette kurset i lag med dere i hele høst.
Jeg professor I økonomi. Hovedemnet mitt transportøkonomi. Jeg har vært ved høyskolen siden 1980. Har forelest transportøkonomi de 15 siste årene. Jeg har også vært tidligere ved Norges Handelshøyskolen BI. 4 år. Da var jeg professor I næringsutvikling. 4 år. Også har jeg vært ved Handelshøyskolen I Bergen fra 1999 til 2005. Da foreleste jeg offentlig økonomi og ledelse. Så jeg har vært ved alle de store handelshøyskolene som vi også konkurrerer litt med. Og jeg har da sammenhengende, helt siden 1980, også vært knyttet til høyskolen I Molde. Alle ser jo at jeg da kanskje den eneste professoren I Norge I rullestol. Det ikke mange I rullestol. Sant? Så jeg kan ikke gå. Jeg løfter heller ikke armene mine. Men jeg kan styre rullestolen. Så har jeg en veldig sjelden muskelsykdom som heter IBM. Den svekker ikke intellektet mitt. Så faget kan jeg. Men stilen når vi kommer på TV-en så som så. For jeg danser ikke rundt til sprettent og ungdommelig. Jeg sitter her, litt mer grå, skjeggete, og har ikke fullt så sterk stemme som jeg hadde før. Men det skal vi klare å bære over med. For det viktigste, tror jeg, det ikke stilen. Det viktigste innholdet. Og det garanterer jeg for. Så innhold I transportøkonomi, det et fryktelig spennende tema. Og selv om jeg har hatt det nå for 15. gang ved høyskolen I Molde, så det rare at jeg synes ennå det gøy. Og det fordi at det et tema som hele tiden fornyer seg. Det et tema med stor interesse rundt oss. Og så transportøkonomi et flott fag innenfor klassisk økonomi. Så det et flott akademisk fag med lange tradisjoner, mer enn 100 år tilbake I tid, undervises ved et hav av universiteter og høyskoler internasjonalt, og med lærebøker så det holder på engelsk, det skal jeg komme litt tilbake til. Da tenkte jeg med den lille introen å hoppe rett ut I litt tema. Jeg skal hoppe rett over på og varme opp litt med aktuelle temaer, sånn at dere får litt transportverden aktualisert med de temaene som vi kommer til å jobbe med gjennom kurset, som sånne temaer som jeg synes morsomme. Og når dere har et tema som jeg synes morsomt, da det bare å sperre opp øynene. For da det alltid eksamensrelevant. Sant? Og da begynner med en liten liste av noen temaer som en liten oppvarming. Så får dere bare holde dere fast, for jeg trekker ikke pusten og går gjennom de temaene. Så vil dere se at det jeg sier nå da å bruke litt transportøkonomisk analyse på noen viktige temaer. Så skal vi lære oss analyseapparatet, og gradvis så skal dere bli I stand til å turnere den typen spørsmål. Den typen problemstillinger som da å finne på den aller første transparangen. Yes. Aktuelle transportøkonomiske temaer. Da var finanskrisen I 2008. Da har vi mange studenter ute I ulike transportsektorer. Da alle de som ute I markedet opptatt av hvordan går det med meg, med min sektor, når det inntreffer en økonomisk nedgangsperiode. Hva skjedde med denne sektoren under finanskrisen? Det var typisk eksamensoppgave I 2008.
som ett av spørsmålene. Hva var på en måte sårbarheten? Og da bredte jeg ut litt om hva transportsektoren er. For i en oppgangskonjunktur, i en økonomi som vokser, så skjer det at i det private konsumet, husstandene, det er dere, det er meg, da velger vi hva som er best for oss selv, og hva gjør vi da? Da kjøper vi en bil. Hvor mange av dere har bil? Omtrent allerede et flertall. Med en gang dere danner en husstand og får barn, så får de fleste to biler, og de bruker dere. Alle land som går inn i en økonomisk oppgang, de kjøper biler så det holder. USA er det første landet, biler nummer en. I Kina kjøper de biler i hundrevis av millionklassen i året. Så en av de sektorene som vokser fort i oppgang er bil, bilkjøring, og det velger husstandene. Det viser igjen i det private konsumet. Hva er det andre vi gjør når det vokser? Da flyr vi. En økonomi i oppgang, de private husstandene flyr og flyr og flyr. Flytrafikken de siste 40 årene har vokst fra litt under 10 millioner til vi nærmer oss 50 millioner flyreiser siden 1980. Vi vokser i år 8% utenlands nesten i 2012 over Gardermoen og innenlands 3-4%. Alle de av studentene som jobber i flysektoren i oppgang så vet de at de vokser. I nedgang så går de ned. Flysektoren har en sterk nedgang i nedgangstider. Bilsektoren går ned i nedgangstider. Så det er såkalt konjunkturømfintlige sektorer, og i terminologien har høy inntektselastisitet. Når inntekten øker, så bruker vi relativt mer av inntekten vår til å reise med bil og med fly. Så reiser vi også litt kollektivt, mest i Oslo. Ja. Så kollektivreisene vokser ikke. De holder seg rimelig stabilt i antall reiser. Det er bilreisen som vokser, flyreisen som vokser, kollektiv vokser ikke, det holder seg stabilt. Ja. Det utgjør derved en relativt mindre andel av budsjettet, så det som tar husholdningens andel av budsjettet i stadig sterkere grad og er konjunkturømfintlig, det er bil og fly. De unge reiser, og etter hvert de gamle pensjonistene som er de nyrike og har god tid, gjett hvor mange av de som reiser til syden eller fjerne land, de flyr og de flyr. Så de nye pensjonistene, de nyrike med god tid, de drar opp antall utlandsreiser som private flyreiser. Hva er det som ikke vokser? Over lang tid, kollektivtransport generelt, selv om politikerne ønsker det, de vil ha oss til å reise med tog og buss, men hver gang vi velger, og vi har markeder, det er brukerne som bestemmer, selgerne bestemmer, politikerne ønsker mindre bilreiser, mindre flyreiser, mer kollektivtransport, men hva gjør vi? Vi reiser bil, og vi flyr, og kollektivreisene holder seg rimelig stabilt over lang, lang tid. På kollektiv så vet vi da at det er ikke inntektselastisk. Så alle mine studenter, så da ringer bekymret når finanskrisen slår inn, hvordan skal det gå med bussnæringen? Da kan jeg si rolig, du kan puste lettet ut, for under en økonomisk nedgangskonjunktur, så er motstykket, du vokser ikke når konjunkturene går opp, men når konjunkturene går ned, så går det heller ikke dårlig med kollektivtransport. Da går det rimelig greit.
Så den et gode som sånn at i nedgangskonjunktur, når ikke folk kjøper biler lenger i samme grad, ikke kjører bil så mye, så går det godt for kollektivtransport. Så den har en inntektselastighet som lav og kan til og med være negativ. Når inntekten i nedgangskonjunktur går ned, så kan det gå godt for kollektivtransport. Det privat konsum. Hvor mye tror dere tog utgjør av kollektivtransport? Hvor stor andel tror du togreiser? 10%. Han visste det. 10%. Og det betyr at det buss som dominerer, ikke sant, med godt og vel 60. Går vi til den andre siden, en fungerende økonomi, som et moderne økonomisk system, de utvikler godstransporter i et rasende tempo. En moderne økonomi, arbeidsdeling med spesialisering, da enten det i USA, i Kina eller Norge, en økonomi under vekst, da vokser relativt sett godstransporter så det holder. Hvordan tror du de studentene våre fra tidligere som jobber hos Schenker, Tollpost Globe, hvordan tror du de hadde det etter finanskrisen? Ikke noe kjekt. Ikke noe kjekt. Da det overkapasitet. Da forsvinner varer fra veiene. Biler blir ledige. De konkurrerer med å by ned prisene. Og da starter det lett et lite konkursskred. Også denne gang. Så godstransportnæringen veldig konjunkturanfintlig. Hvordan tror du det gikk med togtransport etter finanskrisen? I Norge, med gods. Den falt kraftig i 2008, og enda ikke opp igjen. Så godstransport med tog var en av de store taperne etter finanskrisen. Det skyldes også problem med regularitet, harde vintre og oversvømmelsene. For regularitet, det et viktig bud for næringslivet. Så når næringslivet skal velge, nå, godseierne, de vareeierne velger da, også i Norge, bil. Tog har da på gods blitt den store taperen så langt. Og i forhold til valgkampen, så merker dere at vi skal gjenreise toget. Men så langt, 2013, så da heller ikke gods vinner på togsiden. Hvem kanskje de aller, aller mest konjunkturenfintlige næringene som store i Norge? Ja. Stor norsk næring på transport som vi kommer innom i ulike analyser som vi har. Shipping. Shipping en av de som ble sterkest berørt av finanskrisen i 2008. Da faller nesten alle segmentene, container, tørrlast, bulk, altså råoljetankene, og faller såpass kraftig at mange av de segmentene ender ikke opp igjen. Så vi har tre svært konjunkturenfintlige. Det bil, både person og gods, fly, og så det shipping. De tunge konjunkturenfintlige næringene. Så har vi de ikke konjunkturenfintlige, som kollektivtransport av ulike slag. Så står det, når dere leser det første kulepunktet, hva nå? Alle økonomer som jobber innenfor ulike næringer, da sånn at du analyserer fremtidsutsiktene hvis vi får en ny nedgangskonjunktur. Hvordan kan den komme til å se ut denne gang?
ikke sånn som sist. Sist så var det finanssektoren som brøt sammen. Nå har en mye mer beredskap for det. Den krisen som kan komme nå, rammer annerledes. Der sitter også studentene våre der ute i næringen. Og den næringen jeg skal møte i september og dosere over i Ålesund 27. september, da er det utsiktene for den petrorelaterte maritime næringen. Neste konjunkturkrise i Norge vil lett se ut sånn at det starter i Kina. Har landing i Kina, da er det har landing i Norge også. Da går oljeprisene ned. Da synker aktiviteten offshore. Generelt over hele verden. Da rammer det Norge sterkt, for vi har blitt en sterk petrorelatert næring. Og den næringen jeg doserer for i desember, er den offshore serviceorienterte næringen. Forsyningsskip, ankerhåndteringsfartøy, subsea-fartøy, hvor vi er store. Der har vi i Norge gått 30 rederier, 600 spesialiserte fartøy er eid av norske rederier. Hva skjer når oljeprisen faller? Da vil de som sitter som aktører i denne næringen oppfatte med en gang spotprisene går ned. Alle de som da er i langtidskontrakter har da sikret seg for lang tid, for de er i langtidskontrakter. Mange er gode til det, sånn at de sikrer seg. Og når markedet ryker, spotprisen går ned, så er de hos sikre kunder i lange kontrakter med oljeselskap. Mange av de er robuste finansielt, og når da markedet ryker, hva skjer? Da er det survival of the fittest, som et hvert transportmarked. Da er det de med muskler i lange kontrakter som har tenkt risiko. De overlever. Hva skjer med alle de som ikke har tenkt risiko? Da kommer banken inn. Så sier du, sorry, du klarer ikke å betjene gjelden din. Nå må du selge båtene. Hvem tror dere da vil kjøpe båtene? Ingen. Med mindre det er på billigsalg. Så når krisen da kommer, de flotte nye båtene, så det koster 1 milliard å bygge, er det ikke mulig å selge til 1 milliard. Så da er de låst inne til gribbene, hvor de bare kan sitte som er sterke, helt til det har gått så dårlig at den plukker de. Der kommer det et annet trekk ved den norske delen av transportøkonomistørrelsen inn. I USA er bilindustrien stor. Og når du skal tegne en ring rundt hvor stor er transportnæringen, så tegner du en ring rundt selve kjernen av transportnæringen, som i private husholdninger gjerne er litt under 20%. Men så tegner du også en ring rundt det som er produksjon av transportmidler. USA produserer da bilene sine selv. Det gjør ikke vi. Vi prøvde en gang å produsere elbiler. Ikke lenger. USA produserer bilene og har en stor bilindustri som er veldig konjunkturomfintlig. Svenskene har en bilindustri som er veldig konjunkturomfintlig. Vi har en leverandørindustri innenfor transportnæringen som er følsom hvis det går dårlig i bilnæringen, så rammes. Men vi i Norge har et særtrekk med at vi relativt i forhold til størrelsen er svært store på shipping. Og så produserer vi skip. Av en eller annen grunn så har vi overlevd på det å produsere avanserte, særlig offshore-fartøy, og blir en av de ledende i verden på det å produsere båter til offshore-aktivitet. Så dersom vi får en nedgangskonjunktur av det som drives av oljepris, så har vi en stor sektor
maritim næring, med rederiene og byggeaktivitet av båter, det en av de virkelig konjunkturømfintlige inn i det som kan bli den neste konjunkturkrisen. Det vet vi ingenting om. Det vil vi oppdage nå i høst, når forelesningen går, hva som kan komme til å skje. Og skjer det noe her, så blir dette et mer aktuelt tema for dette kurset. For dette kurset. Så har vi en sektor som ganske sær for Norge, som veldig stor, og som tilhører transport. Der blir vi nok kanskje en av de største i verden. Hva kan det være? Så vi transporterer det utlandet. Fisk? Jo, vi store på fisk. Men det går på svære konteinere til Japan, for å bearbeides i Japan, eller direkte til kontinentet med biler. Så det viser igjen i båt, konteiner, oversjøisk og bil til kontinentet. Men en transport utlands som sær for Norge, og hvor vi kanskje den største av henne. Og et felt som jeg jobber med for tiden. Riktig. Gasstransport til Europa. Der har vi investert vanvittige beløp over lang tid, og vi sender da gass til Europa til en verdi av 230-40 milliarder i året gjennom rørene våre. Den konjunkturen fintlig? Nesten uansett hvordan det går i Europa, så vil de nok ha den gassen som allerede bygget ut. Så det omfintlig i forhold til å bygge nye felt. Men den gassen vi selger nå, selger vi i stort sett enda i langsiktige kontrakter. Da det en kjøper som betaler 2 kroner per standard kubikmeter, godt og vel. Den kan gå ned. Og transportledningene fylles opp. Det et sært norsk trekk. Transport av gass med rør. De aller fleste land som har gass, omformer gassen til LNG og transporterer den med skip. Norge en stor aktør innenfor LNG-shipping-segmentet. Det et av de som fortsatt går godt. For å avslutte denne bolken, her ved høyskolen det spesialkurs senere innenfor det som flytransport, spesialkurs innenfor shipping, som noen kan komme til møte på. Vi kommer til å gå ned i det å skjønne transportøkonomiske hovedprinsipper, men spesialkursene våre kommer senere, shipping og flytransport. Men det kommer til å være eksempler som jeg bruker litt av. Så jeg på kulepunkt 2. Med gods fra bil til båt. Tror dere det skjer? Der skjer akkurat det samme. Vareeierne møtes i et marked overfor transportørene, de som tilbyr tjenestene ved godsbiler, og de som tilbyr med båt. Vareeierne velger etter pris, etter kvalitet, pålitelighet, reisetid, regularitet, frekvens, fleksibilitet, og så velger de. Innenlands øker godstransport med bil, jamt og trutt. Hvordan tror dere går med båt? Relativt sett, over lang tid, har båt innenlands, nærskipsfart, måttet vike på bekostning av veksten på bil. Bil vokser, og båten reduseres gratis. Når det gjelder utlandstrafikk på konteinere, så veksten omtrent lik bil og båt,
Men i forhold til politiske mål, så er det igjen sånn at det vi skal jobbe med, det er å forstå komplekse transportmarkeder. Her er det fritt konkurransemarked, mange aktører som tilbyr bil, båttjenester, mange vareeiere som skal kjøpe, de møtes, og det som avgjør valget, det er pris og ulike kvalitetsfaktorer. Og da er politikerne inne og forsøker å endre rammebetingelsene. Det tilhører også transportøkonomifaget. Men vi kommer til å lære at den tyngdloven, det er gjennom markedet, og ofte så må det ganske tung ut til for å snu tyngdelovene fra markedet. De 20 siste årene har det vært et mantra å få transport fra bil til båt. I 1998 startet jeg et forskningsprosjekt som jeg holdt på med i 4 år. Allerede da var hovedspørsmålet: hva er grunnen til at vi ikke får til overgangen fra bil til båt, og hva er barrierene? Det er da 15 år siden. Og svaret da var helt klart. Tiltakspakken også var helt klart. Og jeg var med i en regjeringsoppnevnt ekspertgruppe. Og da var oppskriften at det må sterkere lut til. I dag er temaet helt likedan. Og dette kommer til å være en av de øvingsoppgavene som dere skal jobbe tungt med i grupper, for det å skjønne godsmarkedet for transport, bil, båt, konkurranseflate. Det er et av de casene som dere får i dette kurset også. Så kommer kulepunkt nummer 3. Har dere hørt det før? Satt stort på kollektivtransport i byene. Da er det byproblematikk. Og da er det mange av våre studenter som har gått her tidligere, som er ute i busselskap, som er ute i T-bane, og driver innenfor det som er kollektivtransport, drift. Så har vi mange som er på den andre siden, fylkeskommunen, på buss, som står for innkjøp, utforming av rammebetingelser. Og i dette samspillet så er da satsingen å klare forbrukerne fra bil til kollektivtransport. Får vi det til? Det er store satsinger. Det brukes mye penger. Men hver gang når vi skal bedre kollektivtilbudet, så gjør vi det med lavere satser, er en måte å gjøre det på. Økt frekvens er en annen måte å gjøre det på. Utbygging av bedre fremkommelighet, enten ved høyere kapasitet på T-banen, trikk, eller egne kollektivfelt, da koster det gjerne veldig mye investeringsmidler. Så alt det vi gjør på kollektivtransport for å stimulere kollektivtransport, særlig under rushet, er veldig dyrt. Veldig dyrt. Så kollektivtransport under rush koster så det svir. Og da er det statlige midler, og nå bruker vi omtrent 5 milliarder for å stimulere kollektivtransport og prøve å få flere til å reise kollektivt. Det er et tema som dere kommer til å grave i som en annen øvingsoppgave, med å gå dypt ned i og skjønne hva påvirker valget av kollektivtransport, hvilke tiltak fungerer i forhold til å drive et kollektivtransportselskap med høy kvalitet for å hente flere trafikanter over på kollektivtransport i konkurranse med bil. Så er jeg på kulepunkt 4. Dere husker det fra valgkampen. Bompenger
rushtidsavgifter. Vi har cirka 50 bompengeselskaper i Norge. Dere betaler til sammen, alle brukerne, cirka 10 milliarder i året gjennom alle bompasseringene. Hvor mange av dere har sånn elektronisk brikke? Der. Teknologien er på vei inn, ja. Sånn at du skal kunne betale elektronisk, automatisk, når du passerer sånne bommer. Så elektronikken er på vei, og det er viktig. Hvorfor er det viktig? Det er ganske dyrt å hente inn betaling gjennom bompenger. Og jo billigere, mer effektivt vi gjør det elektronisk, jo mindre andel av bompengebetalingen går til administrasjon og mer til bygging av veier. Så skal vi komme til å gå inn i det og se på. Det er ikke alltid at det er lurt for en transportøkonom å foreslå bompenger. I mange sammenhenger så er trafikken så lav, innkrevingskostnadene så høye, avvisningseffekten så høy, at det koster mer enn det smaker. Så i mange sammenhenger så vil transportøkonomer, når de har lært leksa si, også være faglig kritisk til en del bompengeselskap. Det skal vi komme tilbake til. Det er én ting alle transportøkonomer er enige om. Det er det neste stikkordet. Rushtidsavgifter. Det er også valgkamptema. Mange trekker det opp, og noen forsøker å trekke det ned. Når dere tar et kurs i transportøkonomi, så kommer dere til å lære fra det som er optimal prising, at rushtidsavgifter er en vei i sentra med store køer og utvikle det transportøkonomer kaller for riktige priser. Det handler om, på godt norsk, å internalisere de eksterne virkninger. Det skal dere få i blodet. Når dere da får en eksamensoppgave om rushtidsavgifter, så vet alle hva å internalisere de eksterne virkningene, og hvorfor rushtidsavgifter er et spørsmål om riktige priser. Det har vært et viktig tema for økonomer, transportøkonomer, siden tidenes morgen. Og før eller siden, når elektronikken også blir stadig bedre, så vil Norge se rushtidsavgifter alle steder hvor det er kødannelse. Fordi at det har transportøkonomisk gode egenskaper. Så av og til er transportøkonomer negative til bompenger, men rushtidsavgifter, det er et sånt enstemmig riktig prising, velg rushtidsavgifter. Så er jeg nede i 1, 2, 3, 4. Kulepunkt 5. Anbudskonkurranse. Mye av det som har preget transportsektoren de siste 30 årene, det er deregulering. At mer og mer av transportutviklingen bestemmes av markedene. Her får vi konkurransemarkeder på gods. Vi har konkurransemarkeder på fly. Stadig mer av transportmarkedet preges av anbudskonkurranse, der hvor vi før hadde konsesjon, så har vi nå anbudskonkurranse. Det er en måte å lage en konkurranseløsning på. Mange av mine studenter fra tidligere jobber med anbudskonkurranse. Det er vanskelig å administrere effektivt. Den siste av transportøkonomstudentene skrev masteroppgave om anbudskonkurranse i fylkeskommunen her, som gikk et transportøkonomikurs for 3 år siden, fikk jobb i fylkeskommunen, og skrev nå masteroppgave om anbudskonkurranse, ikke sant? Som da også var temaet hennes her, og som hun skrev bacheloroppgave på for fylkeskommunen. Vi har mange studenter der ute, som sitter med anbudskonkurranse. Hvorfor det?
Fordi at EU-systemet krever at all buss skal ut på anbud. All ferge skal ut på anbud. Alle kortbanenetter skal på anbud, og hurtigruta er på anbud. Da lager du et konkurransesystem som en profesjonell innkjøper, og så bruker du konkurransen mellom selskapene for å drive frem den mest kostnadseffektive transportløsningen. Derved ser vi utviklingen innenfor transportnæringen de siste 30 årene fra en næring som var preget av reguleringer, konsesjoner. På 80-tallet skulle du reise mellom Oslo og Stavanger, så var det ett flyselskap. Der hadde båten Safe monopol. Han var bare ett. USA hadde noe av det samme. Konsesjon. I ettertid så er dette deregulert og er blitt til markedet. Og der hvor vi ikke har markedet, der vil vi nå se det domineres av det som er å etterligne markedsløsningen og lage anbudskonkurranse. Det blir et tema når vi kommer til det å forstå markedet. Så har jeg et kulepunkt til hvor det står OPS. Hva betyr det? Og det betyr at når det offentlige bygger vei i dag, så finansieres det med statlige penger hvis det er et stamveiprosjekt som følger kontantprinsippet, bevilges over statsbudsjettet, og hvis det er bompenger, så er det lånefinansiert og nedbetales over en periode ofte på 20 år. OPS. Da er det sånn at i stedet for å ha en offentlig aktør som planlegger, prosjektere, står ansvarlig for byggingen, så legger du ut hele pakken. Og så tar du hele pakken og lar private aktører konkurrere. Så tar de private seg av prosjektering, planlegging, bygging og drift. Og det det offentlige da gjør, det er å styre det gjennom kontrakter i en periode, gjerne på 25 år, så leveres veien over til offentlig. Det har for transportøkonomen gode egenskaper for å drive frem effektivitet. Det skal vi også komme til. At et av de største problemene i Norge, det er at det er blitt så vanvittig dyrt å bygge vei. Dyrere enn nesten alle andre steder. Lange planleggingsprosesser, lange prosjekteringsrunder, klager på klager på klager, lang byggetid, og ofte med statlig finansiering, som er sånn at du bare vet hvor mye penger du har i en kort periode, så får du ikke planlagt ordentlig. Med en OPS så kan du dytte med gode insentiver over til den private. Og han vil ha insentiver til å bygge fortere, billigere, for da tjener han penger. Han vil ha oversikt over hele finansieringen, og det tjener han penger på. Så han kan bygge mer effektivt, og hvis han også har drift, så får du sammenheng mellom bygging og drift. I valgkampen så vil Høyre OPS. Hva vil Arbeiderpartiet? De sier nei. De vil ikke ha private. Så dette er da et konfliktstoff mellom de to partiene. Vi skal lære oss om hva er de gode faglige sidene ved OPS. Hvordan kan vi få en OPS til å funke i Norge i forhold til andre land for å trekke eventuelt gode egenskaper ut? For det som er helt høl i huet for Norge, det er at vi skal la et privat selskap gå ut og låne penger, et prosjekt som koster 3 milliarder. Hvis da et privat selskap skal låne ned, så må de betale mye høyere rente enn det offentlige. Da vil jo vi si, hvorfor er alt huleste? Skal vi la de private låne penger til dyr rente når Norge er søkkrik og kan bruke sine egne penger, petroleumsfondet,
Der står det 4500 milliarder, ikke sant? Og så bruker vi da i NOPES en ordning med å dytte på dyr lånefinansiering. Ja? Men det kan vi løse. Da kan vi bare si vi velger OPS, men så betaler vi ned med statlig finansiering, med en gang det ferdig etter 4 år, da slipper vi finansieringen. Da slipper vi finansieringen. Så her er det litt gode og litt dårlige egenskaper. Noen veier har vi bygget i et OPS-forhold, og avhengig av regjering, så får vi mye eller lite OPS i neste periode. Hos oss så handler det om fag. Jeg var ute og holdt foredrag om dette når samferdselssjefen var her under jazzfestivalen. Og da er det å snakke fag, ikke politikk. Så kommer det et kulepunkt. Vi kan investere mer i vei og jernbane. Dere hørte før. Valgkamptema. 500 milliarder i neste periode med sittende NTP over 10 år. Cirka 50 milliarder er det vi planlegger nå hvert år. Igjen cirka 5% av statsbudsjettet på investering i vei og bane. Det nye er nå velger vi mye bane. Det velger Intercity-togene rundt Oslo. Så bane blir da veldig mye Oslo-orientert, og så bygger vi vei. Så skal vi komme inn på et tema med samfunnsøkonomisk lønnsomhet. Det kommer vi tilbake på. Var det noen som, når vi kommer til det neste siste punktet, hørte lyntog i valgkampen? Bør vi satse på lyntog? Har dere hørt det i valgkampen? Da kom det et ekspertutvalg som kom med sin rapport tidlig i 2012. Da går de igjennom en nytte-kostnadsanalyse. Det er fagtema hos oss. Nytte-kostnadsanalyse. Da konkluderer ekspertutvalget med at lyntog i Norge, fordi det er dyrt å bygge, vil koste, hvis vi skal bygge det mellom alle de større byene, ca. 1000 milliarder. Nesten fjerde parten av petroleumsfondet koster det å bygge lyntog. Privat klarer vi nesten ikke å finansiere noe. Nesten alt må finansieres over statsbudsjettet. Så skal vi bygge lyntog, så skal dere spytte i kassen 1000 milliarder av skattepengene for bygging. Og så klarer du å drifte det, sånn at du klarer driftskostnadene. Men så kommer den litt overraskende konklusjonen. Klimaregnskapet var ikke noe godt. Veldig ofte så skal en bygge på grunn av klima, men det krever så mye indirekte utslipp av CO2 i byggingen. Nesten alt går under jorda. Og når du skal gå i veldig stor fart, så er det også energiintensivt. Og da var konklusjonen at CO2-regnskapet blir først positivt om 60 år. Det tar 60 år før lyntogene har klart å betale tilbake de høye utslippene som de har gjennom de tunge investeringene. Derved er lyntog da, i alle fall midlertid i Norge, lagt i skuffen med utgangspunkt i nytte-kostnadsanalyse. Det er en teknikk vi skal lære. Det siste tema, hva kan gjøres for å redusere trafikkulykker? Det er utrolig hvor flinke vi har vært å få til det. Vi har noen av de beste tallene i forhold til drepte per million innbyggere. Sist år var det 158 dødsfall med bil. Det har gått jevnt og trutt nedover, og spesielt de siste 10 årene. Så vi var helt oppe i nesten 600 på 60-tallet. Det er også et transportøkonomisk tema. Tiltak for å redusere trafikkulykker. Og det får vi til. Og jeg bruker alltid det eksempelet. Ikke sant? For 30-40 år siden så var det nesten 600 drepte i trafikkulykker.
Nå vi helt nede i 158 i fjor. 3000 hartskade. For å være litt sånn polemisk, hvor mange selvmord tror du vi hadde på den tida for 30-40 år siden? 600. Hvor mange tror dere vi har nå? 600. Så vi har det samme antall selvmord, men vi har lykkedes så langt fantastisk på å få ned trafikkulykker, og også trafikkulykker tilhører faget external economics, og jeg har faktisk mange av studentene mine som ute og driver med det som har forebyggende tiltak knyttet opp til ulykker i trafikken. Så der går det ned. Da tar vi pause. Da trykker du på den røde knappen. Og så har vi et kvarters pause.